Du har ganske nylig vært i Nord-Korea. Hvorfor dro du dit? Nei, altså, det jo et godt spørsmål, da. Men jeg har jo vært ganske nysgjerrig på dette landet, da. Jeg har jo sett disse nyhetsreporterne i nordkoreansk fjernsyn, og jeg var nysgjerrig på å finne litt mer ut hvordan dette landet var, og hvordan innbyggerne hadde det i dette landet, og derfor så dro jeg på en ukes ferie i sommer til Nord-Korea. Hvordan opplevde du å være det? Jeg opplevde det ganske sjokkerende. Jeg, på mange måter så hadde jo jeg fått et bilde av Nord-Korea, men jeg trodde jo kanskje ikke før jeg hadde vært der at det var så ille som det var, men det var fryktelig ille. Dette her et land som beveger seg i feil retning på en rekke områder. Ytringsfrihet, demokrati eksisterer ikke. Menneskerettighetene blir nok også brukt i et langt større omfang enn det vi er klar over. Og også materiell sett og økonomisk sett så er landet i ferd med å kollapse. Hva tenker du om det som nå skjer mellom Nord- og Sør-Korea? Ja, nei, dette er veldig ille, og jeg synes det er ganske sjokkerende det som skjer, men samtidig så var jeg ikke så veldig overrasket av at de begynte å bombe en øy i Sør-Korea. Dette er et clean, gærent regime, og som er truende til å gjøre det meste. Og dette kan ses i sammenheng med flere ting. Det kan ses i sammenheng med at det er Kim Jong-un som skal tre inn da, 28 år gammel, skal forberedes til å bli statsleder, og at han da skal vise muskler og tøffe seg litt for de andre generalene. Det er en måte. Og så er det selvfølgelig også kanskje da for å komme i verdens søkelys, og også forsterke bildet av en ytre fiende som nordkoreanske myndigheter og media kjører på hele tiden. Hva tror du nå vil skje i forholdet mellom nord og sør og resten av verden ellers? Nei, altså, jeg tror ikke dette vil utløse noe krig akkurat nå. Når disse hangarskipene kom inn fra USA, så tror jeg dette her at nordkoreanerne vil roe seg, for at de har egentlig ikke så veldig mye å rasle med når det gjelder konvensjonelle våpen. Selvfølgelig så har de atomstridshoder som gjør de farlige, men jeg tror det at dette vil ikke bli noe storkrig av sånn som det ligger an nå. USA vil heller ikke gå for langt, i og med at også Kina til en viss grad også støtter Nord-Korea. Så jeg tror dette vil roe seg ned, men så tror jeg dette vil blomstre opp igjen om 5 uker, om 5 måneder, hvem vet. Dette er altså et galt regime, og som kan finne på de mest merkverdige ting, og det er nok ikke det siste vi hører fra makteliten i Nord-Korea dette.